Skunt. How does this work? There's a tiny camera looking at you right now. It's impossible. You're right, impossible. What kind of drugs? Cocaine. Have you ever fucked on cocaine, Nick? Read Sun Tzu, The Art of War. Every battle is won before it's ever fought. Think about it. Hello! Velkommen til Kinokampen, folkens. Dagens episode har ingen dypere mening i det hele tatt, men det er ønskespørsmål fra våre seere og litt fra deltakerne våre. Jeg tror du nok skal finne en dyp mening hvis du ser denne episoden om igjen. Etterpå. Ja, takk for innspill, Håvard. Jeg skal legge inn noen ting. Du skal legge inn litt dypte. Ja. Hva er Kinokampen for eventuelt nye seere? Dette er en diskusjonskonkurranse hvor det er spørsmål om film. Deltakerne skal argumentere for sin valgte sak, og jeg som dommer skal avgjøre hele skiden. Det blir avgjort på passion, kreativitet, argumentasjon og kanskje også humor. Dagens deltakere er en kinokampedebutant, hardslående vokalist, har truffet Phoebe fra Friends, Captain Biff! Captain Biff! What a guy! Det blir også nervøs. Ikke spesielt. Nei. Jeg kommer til å vinne, så det... Du kommer til å vinne. Det er også godt. Du har jo vunnet i livet, du. Jeg har vunnet i livet, ja. Det er ikke noe stress. Det er godt å ha en vinner i livet. Neste deltaker, han har reist til Paris, Vilnius, Oslo, forhåpentligvis for å promotere Skunt. Mannen har bodd i Hollywood, vært i samme rom som Brad Pitt, bare ikke på samme tid. Håvard, the real deal! Thank you. Jeg lager en trivia. Jeg har bodd i... Hollywood med, og de Ida faktisk, vi bodde sammen i et år. Men det var ikke Hollywood, det var litt utfordrende. Ja, men har du vært i det rommet som Brad Pitt også har vært i? Jeg har vært i et rom som Brad Pitt også har vært i. Ja, det har jeg. Er du helt sikker? Ja, det kan jeg Det er kanon. Siste deltaker er en av Skunts gründere, kompromissløse besserwisser i verdensklasse. Støkk i feil tid, Einar the 80s man! Og han er ikke å spøke med. Er det fordi, ikke som er fordi du er 80 oppi her, eller hva for? Ja, nei, ja, jeg er veldig glad i 80-tall, og det er mye kjekt skjedde det, og alt var svart kvitt, og du visste hvem bandittene var, og det var kalde krig, og det var gode pop og høyt hår, og alt Einar fikk sitt første kyss, og... Det kan jo hende. Ja, mye som våknet til liv på 80-tallet. Det var kjekt å ha. Fina. Og jeg må også nevne disse her som har truffet alt det der kjente folk og sånn, jeg har jo... en ganske fine ting, for jeg jobbet med en da, som kom med en vanvittig bra kommentar på dette her med å kjenne folk og sånn, kjente seg greier, for han det plutselig så smalt det frem, snakket om fotball, så sa jeg, vet du hva, jeg kjenner en som har bilder av Kevin Keegan, så han skulle hive seg med. Ja. Så det er bra å ha rundt lunsjbord på jobb. Håvard, ja. Passengers, den skal vi snart se, har du tro på dette? Du, jeg kan bare plugge deg at jeg skal på Norges premiere i morgen, se på den. Traileren så fantastisk bra ut, og Tuldum er jo, altså den forrige filmen hans var kjempebra, så jeg går inn med positivitet. Ja. Mm. Einar, hva gjorde du i går? Hva jeg gjorde i går? Ja. Jo, jeg har faktisk begynt å se The Wire. Ok. Etter lang tids press. Har du ikke sett The Wire? Ikke jeg heller. Det er sånn spørsmål som er det. Så det jeg har funnet, jeg må bare keiva. Det her, det er så høyflyvende å ha det kåret på alle bøver kanter som det er shit å se. Altså, vi har lagt noen gang, så da, ok. Jeg har bøyd meg i støver, og så begynner jeg å se på dette her. Så ja. Min dom vil komme etter hvert. Perfekte jule. Ja. Jeg kan nevne, hvis du er ute og ser noe weird, så så jeg på Dirk Gently's alt for lange titelshowet på Netflix. Det var weirdness på høyt plan, altså. Mm. Jeg har lyst til at mest mulig skal se det, for å fortelle meg hva de syns. Så, ta en titt på det. Da gjør vi det neste gang. Kaptein Biff. Beste filmen du har sett i år? Beste jeg har sett i år? Det må være... Jeg tror ikke jeg har sett film i år. Nei, jeg har sett kanonen. Det er bra med å ha deg med som filmekspert i dag. Jeg har ikke sett denne filmen. Det er helt... Perfekt. Yes. Skal vi bare peise på gutta? Er vi klar for kamp her? Absolutt. Kan vi ha et kamp på i alle fall?
Boom. Yes, det er... Det var dårlig. Kjenner det på klimaks litt der. Ok, kamp 1. Beste trierfilm i en franchise, folkens. Og husk nå at nå tenker jeg... jeg har ikke vært rekkefølgen av deg, Einar. Jeg begynner på den. Du begynner på den. Einar, begynner på den. The system is rigged. Ja, the system is rigged. Da har du maks ett minutt til å legge frem din case, før det er neste mann. Ja. Ok, da begynner jeg. Jeg har da valgt den eldste filmen her i dag. Det er en fantastisk filmepos fra Sergio Leone. Det er Spaghetti Westerns ultimate film. Den kom etter en neve dollar mer. Og det er det, den, altså de to foregående filmene, det var på en måte sånn test trials før det da kulminerte i den beste westernfilmen som noensinne lagt. Den er ekstremt innflytelsesrik på alt av westernfilmen som kom etterpå. Han oppfant omtrent dette her med gunfights og hvordan filmet det, og ikke minst hvordan de lagde en god del filmatiske shots, så han veldig mye sier for filmindustrien i sin helhet. Og ikke minst er det fantastiske soundtrack her. The good, the bad, the ugly. Good, the bad, and the ugly. har vi grafikk rekkevelgen på dette? Ja, bare trykker den inn nå. Og da kan jeg juksa her litt. Hvem er next? Ned forbi. Den, ja. Og så må du ta vekk den som gjør forbi. Sånn vet du. Så. Yes. Nå er jeg alt i orden. Og så der. Og så trykker neste, så vet jeg hva jeg skal si. Sånn. Yes. Yes, the real deal. Ja, da er det min tur. Det er veldig få trier som er bedre enn en og toen, men den har jeg valgt. Die Hard, den første filmen, var en actionfilm. Die Hard 2 var en actionfilm. Hva er enda bedre enn actionfilm? Jo, det er buddy cop actionfilm. Så nummer 3, det starter de helt på nytt. Og det er veldig sjeldent i trilogier. De heiver ut kåner, de heiver ut hjul, heiver ut alt det kjedelige greiene der, og så dreier seg bare om action. Og de tok egentlig faktisk og sjekket stjal om de fikk egentlig manuset fra Dødelig Våpen 4, skulle det egentlig være. Og den er så bra, det er så mye action, det er et ekstremt intelligent plott. Det er den beste filmen det året, det er den mest sette filmen det året. Og den har et, i tillegg til å ha en actionfilm, så har den et underliggende budskap da. Har jeg sett i det, jeg ser litt budskap i ting. Så det har jeg sett i den her. Og den er rett og slett bare kanonbra. Yes, den er kanonbra. Dødelig åpne seg. Die Hard i New York. Og Dødelig åpne er ikke bedre. Ja. Men da har Håvard begynt å skabbe dypte her, kaptein. Yes. Biff. Jeg vet jo at jeg stiller med den beste 3-filmen. Det kunne jeg gjort uansett hva for en film av... nummer 3-film av Stallone jeg valgte. Oi! Rambo også, mener du. Rambo også. Men Rocky 3 er bare en helt fantastisk film, altså. Da er han ferdig med... Han har gått gjennom 1 og 2 de seriøse greiene. Han er allerede rike. Han har slått ut Apollo Creed. Og det, nå kommer Mr. T inn i bildet. Det er jo... Mr. T burde hatt Oscar for rollen i Rocky 3. Han burde egentlig hatt Oscar for alt han spiller i, men det er en fabelaktig film fra ende til annen, og han gjør deg ståpels som så alle Rocky-filmer gjør deg. Den gjør meg ståpels, tydeligvis. Yes! Da er det egentlig bare å fight people fight, skal jeg si fra når dere går for langt. Jeg kan begynne med, jeg skulle skrive litt ned litt notater til sånne filmer nok, altså. Så eneste jeg har funnet på begge deres er bra musikk. Og det, du har jo Eye of the Tiger, det er jo en, for all del, du har sannsynligvis den beste musikken her. Og Ennio Morricone er beste scoren, men utenom det så har jeg ikke noe mer. Dette, da er du jækla dårlig researcher, for du finner ikke lenger Wikipedia-artikken om min film enn omtrent noen film som eksisterer. Jo, for det er jo en 3 timer lang film med sånn et lite plott synopsis. Så det handler jo ikke om sånn sværlig mye. Og din, liksom, hvorfor er det av de Rocky-filmerne? Og det er ikke det at jeg sier Rocky er dårlig, men det er bare sånn, jeg blir sånn likegyldige til liksom Rocky 3. Rocky 4, det er jo Ivan Drago, første er jo bra, Creed-filmen er bra, men Rocky 3, er det...
Når du sier Mr. T, ja, det den, ja. Men jeg, liksom, jeg husker ikke noe mer. Det bare fordi du ikke har sett i nok. Rocky en type film du skal se fire ganger. Ja, ja, men jeg, så, det jo en grunn til at jeg ikke har gitt til sett i nok. Det var ikke litt så bra nok. For det min, altså min film, manusforfatteren, det heter Trivia, manusforfatteren ble arrestert av, eller ble anholdt av politiet, fordi han visste, de trodde han visste så mye om hvor gullreserven i New York lå. Så ekte var den filmen der. Og så bra det manuset der. Derfor, jeg har i hvert fall det beste manus, og det er jo det som er viktig når du skal ha en god film. Det hjelper ikke, filmmusikk er fint det, og en kul titellåt, det er bra det, men det liksom... Og cinematografi og skuespillerprestasjoner. Dette her, nå har du kommet så langt at det ser at du bødde kopps av dine som ikke er kopps engang. Du er ikke en av de er kopp. Ja, og det er det som er så fint, for at han blir tatt inn fra gader, og så blir han helten. Han Samuel Jackson. Han er en comic sidekick, det er det han er gjennom hele filmen. Han blir jo en helt. Ja. Og han må jo være med og redde dette her, for at i de første filmene så redder han bare kona og familien, men i tre filmer så går han videre, så kan han redde ungene i, på alle, for han, de er plassert til bomber på en skole, så man liksom, åh, jeg må være med, og så overtaler han Samuel Jackson til å være med, og blir liksom den casual helten, og du også må være med og så redde, så gjør det. Det er en ganske så grei film, det du har der, det skal du ha, men ja. Det er, som hvordan du er inne på det, ikke den beste Die Hard-filmen, det er nummer en. Uten sidestykke. Men nå er ikke det, det er et mesterverk i filmhistorien. Det er Die Hard. Men nå er ikke det spørsmålet. Spørsmålet her er ikke best Die Hard film. Nei, det er sant. Die Hard kunnes jo alle. Du har originalfilm som er bedre, så har du Die Hard 3 da, som går under kvalitet og under på møye. Jeg mener ikke. Og action og villains, ikke minst. Men uansett, altså, Bruce Willis er en... Han er ikke en ekte actionstar. Altså, han er ikke en Schwarzenegger og Sylvester Stallone. Altså, du... Det er ikke like... Nå er jeg ikke rocker like actionfilm. Nei, men Bruce Willis går jo bare quippe gjennom hele filmen, og one-liners og bare ja, bås. Ja, men det er jo det som er, det er action, det er en actionfilm med litt sånn dødig. Men det er jo ikke sånn som sånn, holder seg over tid. Mitt er et film-epos uten sidestykke som holder seg den dag i dag. Okay, problemet er jo at du har jo en del av ungdommen i dag som skal se på 17 skjermer samtidig. Mm. Men det å sette seg ned og se et sånt film-epos og la seg virkelig dra inn i de lange gode scenene med skikkelig dramatiske oppbygging. Så får du en helt annen payoff enn her han er hele tiden sånn snappy-snappy musikkvideo-filmgreien altså, som foregår i dag. Ja, ta han for det, du. De er litt vel lange, de scenene i den der 1700-tallsfilmen din. Jeg tror det var 1800-tallet faktisk, det meksikanske et eller annet. Ja, det er jo den meksikanske kultiden. Ja, det er jo en spagettivisant, og det er jo en, du kan le av det i dag, men det er ikke en bra film. Vi synes jo det er løye med det der staringen ned med Clint Eastwood og det greiene der. Men det kan jeg også si at alt har utviklet seg. Altså, telefonene okay, har utviklet... Ok, liten pause her. Når spørsmålet er beste trioen i en franchise, så kan dere gjerne gå litt inn på om flere dere om hvor gode han er i forhold til de andre som har vært, for eksempel. Ja, jeg har sagt at mine er bedre. Dere kan godt argumentere ikke det, men de har det så sinnssykt bra at jeg holder fortsatt med det. Ja, altså... Sergio Leone, han lagt jo to andre filmer første, som var mer satiriske inn på western-sjangeren enn denne her er, som er enda mer dyptig, mer seriøs og mye bedre karakterer. Mm. Så denne her er en hele gode film i forhold til de andre foregående, som bare var med prosjekter opp imot denne her. Så det her, som sagt, som jeg sa tidligere, kombinasjonen av spagettibestene, og det sier det beste, han skiller seg så ekstremt ut i forhold til de andre. Du vet veldig mye om hvordan han lager. Men hva som gjør han gode? Det som gjør han god er, han har, som han sier, et relativt enkelt plott, ja, men du har tre veldig gode karakterer, som er veldig bra flesket ut, og så har du gunfights, som på den tiden der, sånn måten det var lagt, var helt nytt i måten du filmet det på. Du fikk dramaturgien i det, korrekt og skikkelig og bra for første gang. Tidligere så var det bare sånn langskudd med to stykker som bare så dumt på hverandre, så skrev det, så lå jeg på gata. De ser ganske dumt på hverandre i din film også, da. Ja, de ser intenst på hverandre. Og ja, de har veldig gode skifter mellom dette her med store oversiktsbilder og inn på close-ups, og du får dramatikken og ser svetten renne nedover. Så du har fått en dramaturgi inn i westernfilmer som ikke var der for før, men som etter det har kommet inn, og du har blitt værende. Tombstone har ikke funtes, er det ikke bare for denne, for eksempel. Tombstone er jo... Er det et ord? Funtes? Det er noen tull for det. Jeg tror det. Det er noen tull for Tombstone er basert på en ekte historie. Ok, Biff, hva er det med Rocky 3? Sånn, hvorfor er den eventuelt bedre enn de andre, og hvorfor er den bedre enn disse? Altså, den er jo bedre enn de to filmerne på grunn av at det er Stallone, men... På grunn av at det er Stallone, riktig. Så den er jo bedre enn de foregående Rocky-filmerne for Mr. T-ene. Ja. Neida, de for alle Rocky-filmerne er jo helt sjef, så det er vanskelig å sette dem opp mot hverandre, egentlig. Fordi, ok, men mot disse her, da? Rocky 5 er den også sjef. Rocky 5 er nok bedre enn deg først... Ja. Hva er galt med Einar som film?
The good, the bad, and all that shit. Det er kjedelige greier fra gamle dager, rett og slett. Det går så tregt. Det er så... altså, der er du nødt til å ha teknologi til å hjelpe deg gjennom filmen, holde deg våken. Mm. Yes. Hva er galt med Die Hard 3? Die Hard 3 er der... altså, det er alle de derne wannabe-komi-replikkene hele tiden, og... Det er rett og slett ikke troverdig action som... Han er ikke like bra action helt som de... Ikke like troverdig som Rocky 3. Nei, det er... Ok. Vi begynner å bli knapt med tid. Biff sine argumenter er hovedsagelig at Stallone med og mister teamet. Mm. Og det er ikke godt nok. Håvard. Mm. Hva er det egentlig som gjør din den beste filmen da? I korte trekk. Det er at det er en... Det er manuset. Som er så intrikat og så bra, og han er spennende til siste slutt. Men hva betyr det for meg som ser at manuset er litt dypere? Det betyr at du hele tiden leier deg til spenningen, du lurer på hva som skjer, og så er hele, det er sånn Simons, det er jo The Simon Says-filmen, ikke sant vel? Og til slutt så viser jeg at han har jo blitt lurt hele tiden. Så det er litt sånn plott-twister, og det er selvfølgelig action, de kjører jo under en sånn, med sånn svære lastebiljøene, i sånn vannrøyre, og det er så mye som skjer. Og så er det du sier negativt, de der kjappe kommentarene, de synes jeg er kjempekule. Ja, one-liners. Mm. Yes. Einar sier jo mye om dramatisk oppbygging, og dere sier at det ikke er en bra ting. Gode karakterer, sier Einar. Jeg må si en liten knapp, Einar, altså. En liten. Nei! Ja, på nippet, men jeg savner litt mer fra egentlig begge to av dere. Okay. Og enda mer for deg, enn Mr. T. Salon. Jo, men da ble det jo The Good, The Bad, and The Ugly. The Good, The Bad, and The Hold Kjeft. Ja. Så i hvert fall en gang til... Jeg hadde jo en ting som jeg aldri fikk sagt om, men ok. Hva sier dere som ser på valgte greit her? Er det gode argumenter? Nei. Når det er sagt, så kom gjerne med spørsmål. Foran neste kinokamp, så kommer jeg til å legge ut muligheten for å gi oss spørsmål. Så kan vi gjerne ta med ett eller to av en eller annen relevante sag som vi skal snakke om den uka der. Anyway, Einel Deines og Kamp 2, beste boksefilmen ever. Det er det vel sannsynligvis mye ditt, det. Martin, har du en jeg kan minne på? Det var The Real Deal, en ja. Nummer uno. Jeg har en film fra 1979. Jeg er ikke så veldig fan av gamle filmer, men denne her, det er en sånn klassisk historie. Det er The Champ med John Voight fra 1979. Det er egentlig en remake fra en film fra 1931. Jeg så den når jeg var liten, og den bare totalt ødela meg, for den er så ufattelig trist. Jeg prøvde å se den igjen nå. Jeg klarte ikke, for den er så trist, men det betyr at den er så bra. Denne filmen ble brukt, den slutten her, og det her er ikke tull, det er brukt i psykologisk eksperiment for å se om en person har empati eller ikke. Hvis ikke du griner den slutten der, så har du et problem. Og jeg skal forklare litt senere, etter sånne her to har hevet seg inn, hvorfor det er viktig i en boksefilm. Jeg var type 6 år og greit. Mm. Ja, ja. Jeg har du sittet ned etterpå? Nei. Ja, det bør du gjøre. Halve. Jeg har sittet halve. Yes, og neste, det var Captain Beef. Hurricane er verdens beste boksefilm. Det er en sinnssyk historie om en person som ble fengslet mange ganger i løpet av livet, og klarte for det om, så klarte han å få titelmatch og få slåss om å bli verdens beste bokser. Det klarte han, men på grunn av at han var svarte, så ble han dømt til tap mot den hvite motstanderen, og han havna vel i fengsel etter det igjen også, og bare sånn uskyldig dømt i mange sager opp igjen, og satt inne i 22 år, tror jeg det var, i fengsel, og så ut på 90-tallet så fikk han tildelt prisen fra Verdens Bokseforbund om, ja, altså beltet da, at han burde ha vunnet. Ja, det er litt sånn som å få OL-medaljen i posten, ja. Det er kjekt. Den eneste boksen som har gjort det i historien. Ja. Så, og jeg mener at de klarer å fortelle den historien utrolig bra da i Hurricane. Pluss at det er Bob Dylan sang i Stemmer det? Som titellåt. Riktig, det var Biff. Skriv ikke der, men jeg fikk han ikke Oscar også? Eller ble han bare nominert?
Jeg bryr ikke om sånn pris. Nei, stemmer det. Biff anerkjenner ikke Oscar. Det er helt i orden. Jeg anerkjenner Oscars nede på ruten med de ananas lange børgerne. Jeg vet om politikere også ikke anerkjente hvis avgjørelser visste de kom, men sånn livet. Einar, 80's man! Ja, mann, ja, mann. Jeg har valgt den der desidert beste boksefilmen av disse her tre som her nå, i hvert fall. Det tar jeg på oss by a long shot, og det er The Fighter med Mark Wahlberg, Christian Bale og Amy Adams. Dette kan nevnes kjapt da at Christian Bale vant en ikke anerkjent pris for denne filmen. Men det er den sanne historien om Dickie Englund og Mick Ward. Og dette her, her får du virkelig nerver å opplegge til en bokser. Du går inn i hvordan en boksers liv er, og de ting han må komme over. Alt det som han har med, alt det han sliter med på personlig basis, som er forhold til en bror som da er på narkotikasiden. Og overkomme alle vanskeligheter i forhold til damer og alle slags, for da klare å få fokus nok til det han faktisk skal gjøre, som er å bokse. Og han klarer det. En sann historie, meget bra film. Alright, fight people. Hva sier du, godt du ikke gutten tok denne fighten først, for nå plutselig vil du ikke ha Rocky som beste boksefilm. Nei, for at Rocky er ikke, det er ikke en boksefilm. Det er bare, altså, de portretterer ikke boksing, ekte boksing i den. Ja, og det synes jeg egentlig er et problem med Hurricane. Det, jeg synes ikke det er en boksefilm. Det er jo mer en sånn en politisk film om problemer. Jeg synes ikke filmen, det er en film, det er en grinefilm. Ja, det, nei, men jeg skal forklare hvorfor det er senere. Men, og det er det jo godt å gjøre om at det går griner. Men poenget er at jeg mener at den filmen din kunne blitt lagt med en fyr som spilte fotball. Ballag eller så ville bli musiker og vinne Grammy. Men det ville blitt for dumt i den samme historien. Ja, men er det egentlig det? For jeg har lest litt om det der, så det er ikke sikkert, for de har enda ikke funnet morderen der. Og det er mange som mener, og det er spesielt den kampen som du sier, det er mange som mener, og de måtte til og med, det var en rettssak på det, at de måtte gå ut og unnskylde seg for at de hadde visst portrettert den kampen, det er litt feil. Han var ikke, det var ikke sikkert han hadde vunnet. De viser to minutter av en times boksekamp. Ja. Jeg var skyldet rest inn for å rydde litt opp i historien der, for det at han er ganske ung, han Mr. Hurricane. Han er på boksekamp, og de. Og så, når han er såpass ung, så er han i nærheten av det der skjer et sånn ran på en medisinstasjon og sånt, og så blir han da feilaktig antatt for å være den som gjorde det, og blir slengt i fengsel. Og der er han etterpå. Ja. Helt frem til han slipper fri denne gamle mann. Så han, det eneste gang han boksa, det var før han kom i fengsel, for det mordet. Så derfor føler jeg ikke det en boksfilm. Og du har jo også valgt et familiedrama med mye skriking og dop. Og det er jo liksom, det, altså jeg mener, og grunnen til at jeg mener min den beste boksfilm, nå skal jeg forklare det, det er at boksing, hvorfor er boksing så populært? Jo, fordi det er litt sånn estetisk, det er en eksistensiell handling om mot, og hvordan du burde bruke modet ditt, og hvordan du kan være sårbar, og hvordan du kan liksom, og konsekvensen av det du gjør, for du kan faktisk bli slått ned hvis du gjør en feil, ikke sant? Og det er det som skjer i min film, nå spoiler jeg jo filmen da, men det som skjer er jo at han, det er en fantastisk film om et forhold mellom far og sønn, og til slutt så må faren inn i boksringen igjen, og så må han liksom kjempe for sønnen sin, og så ender han opp med å dø. Og det er den ytterste konsekvensen av å bokse. Din ytterste konsekvens, ja, det er han i fengsel i 30 år. Det er veldig synd. Og din ytterste konsekvens, ja, han går på dop, og det er jo også veldig synd. Men det er liksom, min er den eneste som virkelig tar konsekvensen til det ytterste når det gjelder boksing. Og liksom, du kan faktisk dø, og det er det han gjør, og det er så vakkert. Men det er jo liksom det eneste den filmen har, og for å kalle det beste boksefilm, ja, er litt veldig dramatisk. Ja, men han pekker med. For beste boksefilm, da bør det i hvert fall være med noen scener med boksing som det, faktisk er siste ok. Siste halve timen er jo boksing. Det er så tragisk filmet, og så elendigt. Nei, det er det ikke. Prøv å se, for det er ingenting med boksing å gjøre. Det er helt jo, men du har jo, du vet ikke hva boksing handler om tydeligvis. Du tror boksing bare er... Jeg har sett masse boksing. Du tror boksing bare er å slåss, du. Jeg har sett Mike Tyson på Open Event. Ja, ja. You just proved my point. Poenget er at boksing er en eksistensiell sport, som har en av de eldste sportene i verden, som handler om liv og død. Og det er det filmen min også gjør, mener jeg. Og det er din... og din lurer etter... Når det er halvtime igjen, så begynner det å bli sånn rettssalsdrama. Å nei, de så ikke han, så er noe med den bilen, så hadde ikke de lyktene og noen sånne greier. Så plutselig begynner det å handle om det. Og da er det, da er det plutselig en krim, liksom. Så jeg vet ikke helt. Det handler jo om livet hans til han kartet. Ja, ja. Men og det du sa er litt feil, for at han ble jo slengt inn i ungdomsfengsel når han var helt liten, for at han slo til en pedofil mann som prøvde å overgripe seg på dem. Det er ikke sant, sier de, men det er noe med i filmen da, så det er jo greit. Det er noe greit nok da, men i forhold til boksekarrieren så ble det avsluttet med ganske ung på den hamnen inn på mord. Men jeg mener jo din film også, det kunne være med en annen sport, det kunne være musiker egentlig. Det er egentlig trainspotting bare med boksing, for det er jo det som
Det er jo han eldre broren, og så er det han bruker. Det har vi ikke, men det her er jo en boksers kamp for å overvinne alt det han må på privaten i tillegg. Men så leste jeg, for å så komme seg til i posisjon. Og så leste jeg Wikipedia. Og klare det. Det er en boksers vei til suksess. Ja. Veldig godt beskrevet. Det du har, det er bare en mørktøkk kjedelige ting som går mot døden. Forferdelig film. Hvis ikke du griner den, så har du ikke empati. Det viser et psykologisk estiment. Han er lagt å spille på alle de emosjonelle strengene som finnes i universet, kun for den scenen. Ja. Og that's it for at du skal grine. Og noe så kjedelig og depressivt og vondt å finne frem, og så har jeg bare sagt beste boksefilm. Boksing er... Ikke hør på han, det er galskap. Boksing er vondt. Og det er det den filmen her viser. Ja, det er vondt. Men du, dine argumenter, er jo, eller din film handler jo om at det er egentlig dop som er vondt. Ok, det er ok. Som er. Det er bare roen det. Biff, hva er det med, hva skal gjøre din til den beste boksefilmen? Det er faktisk en som burde vært verdensmester, som bare ble fradømt på grunn av rasisme, og det viser at boksing er skittent i alle ledd. Ja. Og... verden er skitten i alle. Ja, verden, ja. Men hva er det måte som gjør din film da bedre enn deres? Det er egentlig rett bare bedre film. Det er deres film er møl. Yes. Så enkelt det er altså. Møl også? Det var et skikkelig hovedargument. Ja, ja. Yes. Du er ute i hjem. Ja, det. Ja, at deres filmer er møl er ikke et godt nok argument. Så, vet du hva? Ene, altså, dere har slått frem og tilbake på hverandre veldig, men jeg falt veldig for Håvard sin eksistensielle handling, den ytterste konsekvensen. For jeg hadde forhåndsstemt på forhånd at det er Champ, kommer ikke dømme til Hekken, for det er mer den med i bokseshowdown, og det er egentlig ikke... Det er en tragedie av en film som ingen bør se. Men når han sier, når han sier det på den måten da, at det på en måte er en eksistensiell handling, og det er den ytterste konsekvensen av boksing og sånt, så synes jeg har veldig godt poeng, så jeg synes han fortjener for det. Takk for det. Så 1-1, og... Bu! Vi tar det på kammer, så du kan slå meg etterpå. Det går fint. Jeg har rygg. Heldig så har du god sjanse på den neste nå. Jeg heier litt på Hurricane, jeg er sånn. Og når det er sagt, jeg liker veldig godt Hurricane, men jeg føler ikke du sa helt nok om hvorfor. Nå må du ikke la de bippe av pinnene våre idioter som kommer altså tovlig utsang. Nei, de er så usaklige. Ikke la de bippe av pinnene av han. Yes, kamp 3, hold deg fast min damer her. Her kommer spørsmål fra Bjørnar Fjelde på Twitter. Og han lurer på, hva er den beste Michael Douglas-filmen noensinne? Hvem har jeg først der, Martin? Er det Eines? Nei, det er Iders. Captain Biff. Det er Captain Biff. The Game, ja. Det er jo en sinnssykt bra film som jeg så på gamle Sandnes Kino i sin tid. Et av de få minnene jeg har derfra. Men det er Michael Douglas på sitt aller beste. Det, han var ikke så lenge på sitt aller beste, men den filmen ser han bra. Det er spennende all the way through. Du aner ikke hva skal skje, og når slutten da kommer, så tar han deg på senga. Det var en sinnssykt bra film. Sinnssykt bra film? Sinnssykt bra. Det er bra. Jeg hadde fått med å spoile litt her. Selvfølgelig skal vi spoile her. Hvis du ikke har sett en film fra 1918, så tenker jeg at det er ditt problem. Og så var det Einar. Yes. Greed, for lack of a better word, is good. Gordon Gekko. Wall Street. Dette her er den ultimate jappefilmen fra 80-tallet. 1987. Da var undertegnet bare 14 år, og jeg må si at jeg forstod ikke alle underliggende beskjedene som var i den filmen da. Men dette er en film som burde være pensum for alle som prøver å ta en høyere økonomisk utdannelse. For det viser hvor pillrotten dette her med aksjemarkedet og aksjemeglere, og det økonomiske systemet og drivkreftene bak det. Det er en fantastisk film når det kommer til å portrettere ondskapen i sin helhet. Som da går på at alt i sammen av penger skal ligge totalt på ene siden på noen veldig få personer. Så, Wall Street. Det var Wall Street feina. Så var det The Real Deal. Ja, jeg, når jeg hørte spørsmålene, så tolker jeg det sånn, hva er den beste filmen som Michael Douglas har vært med i? Det er ikke nødvendigvis den beste rollen hans, det er det også da, men den beste filmen som jeg, litt på samme måte, så det, jeg tror det var Sandnes Kino, jeg også så den her. Det var den første filmen jeg så etter jeg ble voksen.
Den er kontroversiell, den er sleazy, og den er umoralsk. Og what's not to like, sier jeg bare. Basic Instinct. Det var en av den beste Michael Douglas-filmen. Den hylles til Hitchcock. Inception har stjålet slutten fra han. Det går til at Basic Instinct har stjålet slutten fra Hitchcock igjen, men det er noe så. Michael Douglas spiller Nick Kern, og tillegg så har vi Sharon Stone med, så vi alle kjenner til i, hva hun gjorde i den filmen der. Gjør med det. En ikonisk scene. Gjør med det, Håvard. Vi gjør det. Visualiserer det. Nei, for det så, jeg må ikke sånn bord her. Så nei, ok. Nei, bare på kampkortet som vi ser, så er jo da faktisk den scenen portrettert. Ja, det er det, ja. Men hun tar åpnet altså på beina. Det er ikke portrettert. Bilder. Så, altså, porten er ikke åpnet. Portrett. Porten er ikke åpnet, så ok. Ja. Nei, så det er, ja. Så jeg går for Basic Instinct fra 1992. Du går for den. Mhm. Ja vel, fight people, fight. Seriøst, jeg sklier med beinklipp. Det er det du tar som beste Michael Douglas-film. Han har et fantastisk filmbibliotek. Ja. Det der er bare en sånn liten sjokkfaktor når han kom. Nei, det var, det Michael Douglas var på den tiden en ganske stor Hollywood-stjerne, for han ble med en sånn type film. Det er det som portretterte, det som prosjekterte den opp på, det opp på himmelen. Han hadde ikke kommet noen plass, hadde ikke vært for at det manuset der var det mest ettertraktet manus i Hollywood veldig lenge. Og jeg er enig i at i din film så er han veldig bra. Han vant vel Oscar for den, og han spiller veldig bra, men det er ikke den beste filmen for det. For at det ja, du sier at oh ja, det viste hvordan liksom, det var med aksjemegler og sånn. Svar meg på dette. Hvordan har det gått etterpå? Lågt åt helvete. Ja. Så det virker ikke så mange som signerer den filmen. Det er en bra profeti. Nei, det er fordi at de ikke bruker den til studiet på økonomiet som de burde gjøre. Ja, ja. De lyser ikke gjør så veldig stort inntrykk, da. Nei, altså, han bruker ikke rett til sammenhengen. Ikke Wall Street. Ja. Mm? Det er The Big Short som burde blitt brukt til det. Ikke, ikke Wall Street. Ja, men The Big Short er en veldig spesifikke ting innenfor mekanikker i aksjemarkedet. Så det er et dårlig bilde på dette her med drivkraftene bak det, og grådigheten i seg selv. Wall Street er en pretensiøse film uten sjel. Med Charlie Sheen. Ja, med Charlie Sheen. Det... Og Hot Shots er den beste filmen til Charlie Sheen, det er ikke denne. Han stemmer, han viser... Daryl Hannah er ikke noe særlig god. Han viser pretensiøse mennesker uten sjel, det stemmer. Mm, men det gjelder ikke på filmen i sin helhet, for den er fantastiske. Nei, det synes jeg ikke. Men det er noe bedre enn en erotisk thriller, billige... altså, sleazy og umoralsk thriller, det er jo... Ja, altså, det er ikke what's not to like. Altså, det plottet der er så bra, og det er krim, og det er fancy, og det er kult, og det er San Francisco, og det er liksom... Ja, altså, det... hvor hot kan det skriptet der være? Det var vel liksom 22 damer som sa nei til det der enn der til å spille, hva? Men de tårde ikke. Ja, og hvor hot kan det skriptet da være? Hvis det er liksom, det chopper rundt i velt, men bare ingen blir nei. Men var det en suksess? Var det en suksess? Men det tog ukjente sklier som da kom seg opp og fikk sklitt... Ja, nå er det bare sjovinistisk her. Nå går du over grensen. Den filmen er jo mannsjovinistisk. Ja, ja. Og den er jo homofob også. Ja. Da har vi lært det her i filmen, at sklier, det er mannsjovinistisk. Ja, men må vi ta The Game her da. Altså, The Game funker jo greit første gang du ser den, men etter du vet slutten, så bare mister interessen ikke se den en gang. Selvfølgelig. En gang til. Det er det som er ulempen med å ha lage en skikkelig spennende film. Ja, ja. Hva er det med The Game som gjør en god? Det er jo det at de klarer å holde deg, du lurer hele tiden på hva som skal skje, og hva er det egentlig som skjer med han. Ja. Og så klarer de å ta deg for en gang selv. Det er veldig sjelden de egentlig klarer å holde deg på limpinn. Jeg synes egentlig det skal kunne slutte litt, for han er ganske mørk i den filmen, faktisk. Han kunne være litt sånn så-aktig nesten, men så i slutten så bare sånn, åja, var det det? Ja, ok, men da var det greit. Ja. Så holder han ikke lenger da. Etter noe sitt slutten så blir det liksom ok, det var ikke noe mer enn det. Det er en veldig, veldig lav rolle til Michael Douglas å være. Han går egentlig bare som småfrustrerte og forvirret gjennom hele filmen. Det er ikke noen store aspekter av Michael Douglas det han kan gjøre på en lærer. Nå er det beste filmen som Michael Douglas er med i, vi skulle diskutere. Ja, da, men han poengterte at det var en veldig god Michael Douglas-rolle, og det vil jeg i hvert fall påse at det er ikke i forhold til en del andre ting. Som for eksempel Falling Down, bare sånn det er nevnt. Ok, men hva er definisjonen på en god film? Det er en film du har lyst til å se igjen, en film som griper deg, og så du husker. Og det husker jeg virkelig med Basic Instinct, og det tror jeg alle som sitter og husker den gangen de så den. Okay, det er en ikonisk scener. Alt i sitt tidsspøkelse, men det kommer jo på skjer fra forskjellige tider, alle disse filmene her, men når Wall Street kom i CT, så var det en veldig big deal. Det første gang vi gikk inn på de mekanikkene som ligger bak disse pengefolk, med grådigheten og sånt. I USA på Wall Street, ja, men det gjorde ikke inntrykk resten av verden. Det er nok inntrykk i Norge også, når den kom. Det var en stor greie, det var jappetid her også, aksjemarkedet var stort, og det var dårlig, det gikk inntog på det private markedet for første gang,
på 80-tallet. Det var derfor så mange har brant seg. Arkham Arkady Sandnes, det var skikkelig hot på den tiden. Ja. Ikke akkurat Sandnes, men i Norge. Det var, altså, på nyhetene så var det veldig fort noen Oslo Børs og meglere. Det var mye mer snakk om Basic Instinct den kom. Det kan jeg bare si, for det er jo da altså, at sex-selget er ikke akkurat noe nytt om dette. Nei, men det var 1992. Har ingen betydning. Det var 1992. Oi, det var vanskelig å si. Ok, jeg prøver noe av, Mikkel. Hva nytt hadde din film å bidra med i verden? Sikkert ikke en skit. Jeg har ikke sett alle filmene som ble lagt før den, men det er sikkert stjålere fra både her og der. Men det han sier, argumenterer med, at en bra film er en du har lyst til å se igjen, det er jo totalt bullshit, for at altså, denne typen film, En film der du skal bli overrasket, den kan du ikke lage som om du skal se den på ny, for da, det går ikke an det. Du kan legge sånn plott og nyanser eller sånt. Da må du legge med sånn rohypnol eller et eller annet i pakningen til filmen. Eller. Ja, det kan du gjøre med Basic Instinct, for jeg tog med på date, så hadde du fått en skikkelig måte. Men det som er jo bra med Basic Instinct er jo den slutten, for når du ser den der Isaac-en under, der så vil du se den en gang til, for du vil se, åja, hva er det egentlig hun da, eller hvem er det som har gjort det her, sant? Så du liksom, ja, og så skriver han seg selv inn i boka, eller hun skriver han inn i boka, det er så mye lag. Jeg skal være helt ærlig, jeg har sett, ja, det er ikke jeg har sett Basic Instinct en gang eller to til, eller sånn, mer enn en gang, men det er helt andre drivkrefter i meg enn denne ispikker jeg har sett om igjen, altså. Det, på den tiden ispikker er det norsk ord? Ishakker heter ja, det ja, hva var det? Ishakker ja, okay, hva for noen drivkrefter du vil lære til å se filmen igjen da? Nei, altså, det er jo en høy erotisk faktor i filmen, og jeg var ganske ung når den kom, så selvfølgelig, rewatchability. Ja. Men filmverket i seg selv, det var ikke noe storveis, altså. Mm. Det er det ikke, og det er ikke noe jeg har lyst til å se igjen i dag. Nei, jeg synes jo Wall Street er utdatert. Altså, den er veldig, veldig 80-tall, men Basic Instinct er en klassisk, det er jo som sagt, det er jo egentlig stjålet. Tematikken i Wall Street er mer gjeldende nå enn noen gang. Ja, men det er mye mer oppdatert, for nå aksjehandler ikke jo sånn på millisekunder, det gjør vi ikke på den tiden der. Ja, men drivkreften er det samme. Ja, 80-tall sveiser, og også sånn bukseserier. Det var vanskelig. Veldig vanskelig. Det er ikke så vanskelig, altså. om du tror du øker muligheten din når du sier det. Det gjør meg nesten en grunn du kan. Jeg sa ikke jeg mente. Jeg kan fortelle at jeg mener noen andre vonde. Ja. Nei, den var vanskelig. Teknisk, har du fått med deg noe de har sagt? Ja, jeg har fått med meg del. Hvem ville du valgt? Nå vil jeg spørre meg. Ja. Jeg bare koser meg. Hva for han følte du, hvis du skulle se en Michael Douglas-film da, hvem er det som selger din sin best? Helt ærlig så ville jeg sett Wall Street. Basert på det de sa? Ja, Wall Street. Ok, Wall Street it is. Nei. Du er noe meg. Ja, på grunn av deg. Nei, men du altså, må jo gjerne mener, du må jo mener det da. Greed is good. Jeg var veldig likt på mine valg, så han tippte meg i en retning. Ok, er dere enige, folkens? Nei. Send inn en kommentar. Nei, vi er ikke enige. Kan jeg gå inn og legge inn en kommentar nå? Det kan du. Kamp 4. Det er et spørsmål fra Jan R. Are Melgaard. Hva slags film bør bli Tarantinos neste? Nå venter jeg skikkelig høye pitches som er fulle i casted og directed. Og hvem som har lagt musikken, hvordan den høres ut, hvor lenge den varer, hva tid den skal gå på kino. Nå vil jeg vite alt. Ja, ok, aldersgrenser og... Aldersgrenser, ja. Det tror jeg ikke du trenger tenke på en Tarantino-film. Nei. Hvem er det jeg har først her? Det er Agnes, it's my, 80's it's man. Det skal ha merchandising og alt det sammen på... Ja. Helst. Og priser. Ja. Jeg hadde jo valgt 12 Angry Men som utgangspunkt. Det er ikke akkurat det skal være, men det er en god visning til hva jeg tenker. Og han skal ikke hette 12 Angry Men, han skal bare hette Angry. Men det går da på en jury som da har et problem, fordi de har blitt satt i et rom sammen, og 11 av de mener jo selvfølgelig at denne her saken nettopp har sitt, han er nettopp skyldige. Det er 100%, helt opplagt innlysende, mens en av de sier da at men la oss snakke litt om det først. Og så da han stemmer ikke skyldig, og så går det på rundgang, og så blir det ekstremt mye dialog at og frem, for å komme frem til hva det da... Altså, de kommer jo til å snu hele rommet til slutt. Det ligger jo liksom litt i løpet her da. Sånn som i 12 Angry Men. Men det som er greia her, at her har du Tarantino. Det han er mester på av alt det dialog og kammerspill.
Og hvis du da drar frem alle hans gode skuespillere som nå har vært i ansatt filmene våre, Samuel L. Jackson, Harvey Keitel, Tim Roth, Michael Madsen, Brad Pitt, Christopher Walken, hele gjengen. Var det 12 det? Hmm? Ja, det var jeg 12. Steve Buscemi, Walton Goggins, Kurt Russell, Jennifer Leigh, Jason Lee, Robert De Niro, så har du 12. Der har du da Angry. Der har du en dialogfest uten sidestykke. Den blir helt magisk. Helt magisk. The real deal. Ja. What you pick? Jeg er jo litt patriot. Og jeg tenker at Tarantino i de siste filmene så han tok opp veldig viktige ting, og det er veldig viktige tidsepoker med slaveri, nazis, og sånne, og i den Hateful Eight og Western og de tingene her. Så jeg er litt norsk patriot. Jeg mener det er en norsk helt ikke har fått filmen sin, og det er Roald Amundsen. Så jeg har lyst, jeg har litt spredt ut, jeg er klar over det, men la meg også få snakke om det. Jeg vil at han skal lage en film om The Race to the South Pole med Roald Amundsen og Captain Scott. Det er en fantastisk historie det er med hvem som kom først til Sørpolen. Og det vil bli episk, og det vil også ta... han kan også skrive inn litt om klima, og liksom Sørpolen smelt, og liksom de tingene der. Og ta opp viktige ting. Og selvfølgelig så skal han selvfølgelig snu på, han skal ikke lage det sånn, så det var. Det blir jo kjapp dialog, det blir kul dialog, og det blir, jeg tenker, som i hovedrollen, så skal selvfølgelig Tom Hardy spille Roald Amundsen. Litt sånn som han gjorde i den her Oscar-filmen med Leonardo DiCaprio, som heter Revenant. Litt den stilen der. Og så skal vi selvfølgelig kødde litt, og så skal Samuel L. Jackson være Captain Scott. Og hva er morsommere enn denne afroamerikaner som skal prøve å nå Sydpolen? Amundsen brukte jo hunder, Scott brukte hester, og ja, jeg vil bare se det om igjen, så det blir en debatt om vår store helt Roald Amundsen, men det skal selvfølgelig være morsomt i skikkelig... Ser for meg mye bra dialog med... Ja, ja, ja. Alene på ski mot Nordpolen. Nei, de er ikke alene, de gikk jo en hel gjeng. Du skal få sjanse til å knuse deg i blikket. Biff sliter med å holde seg ro i tøylen. Han er så klar til å hive frem sin Tarantino. Da er det bare å peise på, Biff. The Sicilian. Det er historien om Sicilias Robin Hood. En helt som gjemte seg opp i fjellet og stjal fra de rike og ga til de fattige. Og satt seg opp imot både staten og mafian og... med Tarantino, det har blitt lagt 2, 3, 4 filmer før av den historien, men de søkker, rett og slett. Enten er de for gamle, så scenene blir like galne, så det kutter begge med Ben Nugli. Eller så er det bare rett og slett elendigt lagt. Så den historien fortjener rett og slett Tarantino sin take, og i tillegg, jeg har vanvittig lyst til å se Tarantino lage italiensk mafiedrama. Det tror jeg kan bli bra. Yes. Da er det bare å peise på, folkens. Det høres spennende ut. Ja, skal du ta den? Ta meg? Ja. Jeg tenkte heller om deg, jeg har sett 2 stykker som går på ski i hver sin rute mot Sørpolen. Du kan jo ikke stå, de er ikke 2 stykker. De har jo hver sitt team med seg. De er frem til et visst punkt, og så går det alene. Resten. Nei, men du kjenner jo historien. Roald Amundsen tok jo med hele teamet med seg, og så kom han til Sørpolen, satt opp et flagg, eller et sånt telt med norsk flagg, så noen uker etterpå, så kom Captain Scott, og når den gjengen hans går tilbake, så dør de en etter en, og til slutt så dør han alene, mens han skriver memoaren sin. Var det ikke alene når de nådde Sørpolen? Nei, det var ikke alene. Jeg trodde teamet bare ble brukt til å plassere ut matposter, det var 3-4 stykker som nådde Sørpolen. Så det, den er jo grei. Så, men du trenger ikke ta meg på det, nå heller ta meg på andre ting. Men jeg skal ta deg på en ting, og det er at du har jo nesten beskrevet Hateful Eight her, og det har vi jo sett før. Bare at det er i rettssalen nå, plutselig. Hvem har gjort det, liksom? Ja, og så kommer Tom Hardy inn der, nei, ikke Tom Hardy, heter Channing Tatum inn og plutselig, og jeg sa ikke Channing Tatum, nei, men du skjønner hva jeg mener. Christopher Walken, det var mindre litt. En sånn funksjon, den høres veldig livet til Hateful Eight, altså. Nei, det er en veldig totalt annen film enn Hateful Eight, og det viktigste aspektet... Ja, det er jo 12, han er jo 12 nå, stemmer. Ja, det er en av det, det er høyere antall. Ja. Det andre er, det er ikke vold i den filmen.
Og det er veldig utypisk til Quentin Tarantino. Ja, det er sant, men Vold er ikke hodet i nesen. Nå går vi inn på kjernen av det Quentin Tarantino kan best, og det er dialog. Han er dialogens mester. Ja, men det vil jeg jo... Og få lov til å virkelig bare utfordre han på det, i et veldig typisk kammerspill, så dette er, det har ikke blitt gjort før. Nei. Det tror jeg blir kjempe. Og han vil veldig utfordre med å skrive dialog til Roald Amundsen også, som skal gå til å si på den. Jeg ser utfordringen du har her. It's motherfucking bitch and Coley here! Og så Samuel Jackson, hvem har ikke lyst til å se han gå til å si på den på ski? Ja. Han blir sånn, fuck these skis, this is a motherfucking Norwegian invention. Nei, ja, jeg har ikke skrevet dialogen dessverre da, sånn som du har sagt. Men skal, liksom, skal du gjøre det relativt historisk, skal han være britisk også da, og gå rundt og kjefter ja, med britisk, men han det, sammen, eller? Det som er så gøy med Tarantino, at han gjør ting så du bare sånn, oi, fuck, skal han lage noe om det nå? Og så, derfor tror jeg at han hadde likt denne utfordringen. Altså, den, din, problemet din er at han lager jo på en måte originalmanus, og her har, forteller du han at, nei, du skal lage en film fra en bok. Og det tror jeg ikke han hadde gjort. Det er mer enn en bok også. Det er ikke, Mario Puzo, Mario Puzo er ikke den første som skriver den historien. Så det er en, det er en myte da, så han kan jo vrenge og vri på den. Så, ja, men jeg føler liksom at det hadde han ikke gjort, for jeg tror ikke han ville touche, og det er veldig farlig å touche i Mario Puzo-ting, tenker jeg da. Vet ikke om han har fått lov engang av, ja, om han kjøper rettigheter og sånn. Det, jeg ser jo at her er veldig mange fallgruver han skal ut og... På Tivoli, ja, det er massevis fallgruver du kan dette nede i, og så ligger Samuel Jackson nede der, og så, what the fuck, you forgot about me? Sånn la norske og engelske. Her, her er det jo, det her vil det da, ja, dette blir innspilt i New York, som da, det han kan inn ut, og det han kjernen i. De skal jo bare være inne i et rom, du, så du kan jo... Ja, de skal være inne i et rom, og, det er, og du bruker New Yorker. Det er litt sånn som helt leit. Jeg synes synd på filmkruet som skal lage dette, tenk å få oppleve Cecilia på nært hold. Mm. Reise rundt på Cecilia og bare, altså ferie i seks måneder for å lage film. Og du skal bruke den gjengen der inne i et rom. Jeg kan lage det på grunn av filmkruet skal reise på ferie. Ja, men du skal lage de kongeskuespillene der inne i et rom, liksom. Og snakke om who done it, liksom. Det er altså en sånn påskekrim. Det er ikke who done it, men det er snakk om han done it, ikke who done it. Ja, ja, akkurat så høyt for deg. Men det har også med at det kan være veldig mye som ligger bak her av de motivasjoner til det som skjedde i rettssaken. De snakker om, det kan være rasisme inn i bildet, det kan være mannsjåvinisme inn i bildet, det kan være alt slags type ismer som det er portrettert og forklart her, du går inn på. Einar, du har en veldig god treplass. Du har en god andreplass, for jeg er faktisk litt intrigued av Sicilien, for det er vel en ting som Tarantino ikke har gjort, og det er mafia, men allikevel, det er ikke så jævlig langt ifra det han har gjort, men Sydpolen film, historisk Sydpolen, det er i hvert fall jævlig langt ifra det han har gjort, så det tenker jeg at det er så latterlig langt ifra det. Nei, men jeg tipper at han skriver inn noe, skriver inn et eller annet sånn at Roald Amundsen finner de første traces til at Sydpolen begynner å smelte, altså bare, så liksom gjør han et eller annet. Men jeg forstår ikke at det er miljø, altså det er jo ikke sånn at det her foregår på en måte lenge før den sånn industrielle revolusjonen og sånn, så hvordan skal det liksom gå inn på miljøspørsmålet? Skal du komme med sånn tekst på slutten med Morgan Freeman som snakker om det her tinget. Nei, men det er jo det han skal liksom finne, han skriver jo historien selv, han skal jo skrive inn dette her. Men jeg tenker at han liksom kommer og så, oh, damn, og så kommer han tilbake når han skal... Jo, men hva annet enn at Samuel L. Jackson går kjefte på at det er kaldt, at det er snø, han ikke lukker på ski. Jo, hva mer er det her enn det? Tom Hardy stikker av, og han dreper noen av hans eget crew, og så finner han, og så, det med, ta det der med klimagreiner, dette er jo at han, når de kommer i land, Samuel, og så alle har jo sitt nakenbilden av Fritjof Nansen. Vi må jo lage et eller annet sånt gøy ut av det også. Og så altså, pose naken på isen. Liksom. Men poenget er at når han kommer tilbake igjen, så har isen gått litt lenger. Liksom tilbake. Naken fra båden. Båden ligger liksom, isen har gått sånn fra båden. Og så, hvorfor er det? Nei, det har begynt å smelte. Liksom. Oh, pity the fool that's gonna live in the... Pity the motherfucker, they're gonna live in 2000... Nagen spørsmål, miljøspørsmål. Ja, ja. Det har også et kunstprosjekt uten sidestykke, dette. Jeg tror ikke hva det er. Einar, hva må vi se den? Ja, ikke sant. Det er masse start. Min film, det her har du virkelig noe som han kan jobbe med. For det er at du er nødt til å ha en virkelig tettpakket dialog. Vanvittige skuespillerprestasjoner, over the board. Du er nødt til å ha kameraføring, som er både langt ute og veldig intenst oppe. Du er nødt til å ha en dramaturgi som stemmer overens. Det er veldig mye utfordringer for Tarantino, og som må ikke gå inn på vold som han pleier å gjøre. Mm. Og der tror jeg det nøkken ligger for at han skal virkelig få en ny opplevelse med Tarantino, det han kan. Greit. Hva skal man se den? Hva var den best? Det er bare kanskje verdens beste historie, så... Du har ikke Stallone med han, Inge. Nei, jo, det er jo eller snakk, det er snakk om det. Ja. Ja. Med i forhandlinger. Ja. Men, nei, det var en sinnssykt bra historie, som jeg leste på går, så har jeg sett et par av de filmene som skulle være av den historien, men det de søkte så vanvittig at... jeg tror Tarantino er en av de få som kunne lagt...
veldig bra. Ja, det hørte kjekt ut. Hva er galt med Håvard sin? 10 sekunder. Det er bare... Altså, det er ikke Tarantino-materiale. Det er ok, det kunne vært et bra... Det kunne vært en bra film, sannsynligvis, men ikke Tarantino. Ikke misbruken, så... Greit. Einar, hva er galt med Håvard sin? Det høres ut som sippet uten sidestykke, med alle slags type fokusområder. Jeg kan også synes det var løye, og så ser jeg Samuel L. Jackson gå til kjeftet på at det er kaldt. Men for utenom det, så ser jeg ikke det er noe særlig håp for den filmen der. Jeg ser ikke noen dialog til Tarantino til noe som kan være her, eller at du kan dra inn bollen hans heller, hvis det er at du skal gå inn på det. Men det vil jo ikke du ha med i din. Nei, det, min er ikke helt her. Men du kan ta det med en gang. Det var over 10 sekunder. Jeg er helt uenig. Jeg har kjempelyst til å se Håvard sitt. Yes! Og jeg har for øvrig lyst til å se alle sammen. Yeah. Din hadde veldig mye fine ord. Din handler om mafia-ting, hørte veldig gøy ut, men Håvard sin hørte awesome ut. Ikke sant? Så. Og så får vi også frem en norske helt også. Mm. Det var 2-2-0. Og dessverre, Biff, var... du gikk på en Håvard, rett og slett. Korrupt og stemt. Du kom inn her. Ja, ja. Du kom inn og hadde beste valg også, men du... Ikke helt, du klarte ikke disse rutinerte kinokjemperne, og du måtte gjøre det eksistensielle, akkurat i boksing, at det her er det så brutalt med kinokamp, at her er det ingen no mercy. No mercy. Men jeg håper du ikke blir en nag og kan være min meddommer i hurtigkampen, for der trenger en god mann som har etterpå argumentene. Det skal jeg skal gjøre mitt beste. Ja, for nevne på den. Good times. Ok, 2-2, og The Clash of Titans her. Nei. Var det sånn at du hadde grafikk også på disse her tingene? Skal vi ha sånn skal vi ha sånn 2 timer lange stare down som du har i Good, Bad and Ugly nå? Jeg tror vi mister et par serier på det. Ja, ikke sant, for det er den filmen din er så dårlig. Skal vi se her om jeg klarer å sette timeren her. Nå har jeg begynt med sånn voldsomt system borti det da. Ja, nå har jeg sånn jeg er inne på onlinestopwatch.com. Ja, du kan jo ha iPhone din fremme, men ok. Ja, men den lager bråk i mikken. Så. Ja, vel. Ja. Ja, men hurtigrunde, det er kult. Det blir hurtig. Jeg sier det vi tenker på, den der med Samuel L. Jackson og Tom Hardy, det med nagenbadet på Sørpolen. Det hørtes awesome ut. Det er også Samuel L. Ja. De hørte et Samuel L. God damn snow! Han skulle tatt den der fra Snakes on a Plane, bare snow. Ja, ja, ja. I had to be monkey fighting snakes on a Monday to Friday plane! Stemmer det. Yes! Da er det alvor her. I've had this motherfucking snow and this motherfucking pole. Ja, det har vi. Stemmer det. Da er det spørsmål 1 i hørtekampen, og det er 2-2. Første mann til 5, mine damer her. Ok. Crimson Tide eller The Hunt for Red October? Crimson Tide. The Hunt for Red October. Så her har vi U-Boat Clash. Kalle U-Boat Clash. Da er det 20 sekunder på hva Håvard sa først. Crimson Tide, ja. Fra når du er klar, så du har lov å puste og tenke deg ut en 20 sekunders salgs. Så jeg trykker når du begynner. Ja, Crimson Tide, Hunter Rogue, The Topper er ganske, må vi være inn, ærlig sier, ganske like. Litt sånn ubåtfilmer, det samme plott, litt sånn sovjet og sånn der. Men det som skiller Crimson Tide fra hans film, det er scoren til Hans Zimmer, som er fantastisk. Og det er den første virkelig store scoren der han fikk vist clashen mellom elektroninstrumenter og orkester. Einar, when ready. Det er den desidert beste rollen som Alec Baldwin noensinne har gjort, ever. Og da har Mr. Sean Connery igjen, som da Crazy Ivan, som da skal snus om til å hoppe av defekter over, for å komme over til starten av de, med en veldig hemmelig ubåt, fantastiske ubåtscener. At du har en ubåt-action-scener som ikke har blitt sitt siden. Dude! Ok, 10 sekunder. Svar fra Håvard. Den beste rollen til Alec Baldwin er jo helt klart ikke det. Det er jo Donald Trump som han har gjort de siste månedene, og det er en helt fantastisk, og har faktisk klart å snu verdensopinionen i årene, ikke med den filmen der. Det er en standard ubåtfilm. Ok, 10 sekunder, why now, when ready? Crimson Tide, det er veldig mye bare etter frem. Det er liksom, nå er jeg kommet, nå er jeg kommet, nå er det meg, nå er det meg, nå er det meg, nå er det meg, nå er det meg. Og det er liksom hele filmens plott, og det faller helt i øynene i forhold til min. Jeg kan ganske like. Har du en mening? Jeg kjenner ikke filmene utenom at jeg har hørt soundtracket til Crimson Tide 100 ganger, og det er fantastisk. Så jeg støtter Håvard. Yes, jeg følte Håvard hadde kun scoren, og Einar hadde flere ting. Ja, men jeg tok han jo på Alec Baldwin.
Nei. 3-2 Dagmar. Korrupsjon enda over. Ok, vi klar? Beste film av Chris Pratt. Guardians of the Galaxy. Han har jo bare to filmer omtrent. Jurassic World. Greit. Håvard? Ja, det var veldig overbevisende det du sa der. Nei, Guardians of the Galaxy er jo, når den kom, så var jo noe helt nytt med alle de karakterene, og det var vel egentlig det som gjorde Chris Pratt til den store stjernen, og der viste han hvor perfekt han passet inn i det, at han kunne være tøff og action, og kunne være morsom. Ja. Det var tidlig, det. Ja, ja, men jeg har jeg bare ikke har en sjanse til å komme på noe i sitt liten. Ja, nei, jeg har to gang, så. I know when ready. Ja, da starter jeg. Jurassic World er kanskje ikke verdens beste film. Han har tjent en krasat med penger, så han har gjort det veldig godt. Men det som er bra igjen, det er Chris Pratt. Han gjør en kjemperolle som denne her ex-militærtypen som springer rundt og ordner opp med alt slags, og har trent opp dinosaurer og har glimt i øya, og han er litt sånn komikk og vittig gjennom hele filmen. Kjemperolle Chris Pratt. Dude. 10 sekunder, when ready. Ja, skal det være action-gjerne, så må du kunne være tøff, og du må kunne være morsom. Det er en i Guardians of the Galaxy. I Jurassic World så er han ufrivillig morsom, dessverre. Det faller jo nå. Morsomheten hans der. Han er tøff, men ja, ufrivillig morsom. Ja, han er ikke ufrivillig morsom. Jeg så nettopp den her med kidsa mine, og det er quips ifra han, og han er virkelig tøff i denne her. Han er tøffere i denne enn han er i din. Her er det real deal. Einar skjøyt seg selv i trynet når han sa at det kanskje ikke var verdens beste film, og snakket om rollen når spørsmålet var beste Chris Pratt film. Så, over. Au. Du har nå 4-2. Nei, 3-3. Ja, så da. Godt å følge med. Ok, neste spørsmål. Jennifer Lawrence eller Jennifer Aniston? Jennifer Lawrence. Jennifer Aniston. Yes. Håvard, 20, when ready. Ja, Jennifer Lawrence er den virkelig nye vinen. Hun er actionstjerne i Hunger Games. Hun er cool i den der American Hustle, hun er dødskul der. Også i tillegg så kan hun spille, hun var veldig ung når hun spilte i den der filmen Ozark Mountain-filmen, jeg husker ikke hva den heter, men der er hun veldig, veldig bra. Veldig variert, variert roller. Riktig. Ines, when ready. Ja, Jennifer Aniston er jo veldig godt kjent fra Friends-serien, der hun hadde den rollen som Rachel, som var en kjemperolle. Hun hadde påvirket folk i hele verden med frisyren henne, som folk gikk og klubbet seg etter hun. Det var et ikon, et moteikon. Lawrence er veldig langt ifra noen særdeles god skuespiller. Oi, jeg legger meg i meg igjen. Yes! Ja, det er 3 sekunder igjen. De føles lange når du sitter seg ingenting. Ja, det er... 10 sekunder, when ready. Altså, Jennifer Aniston er en veldig endimensional karakter. Hun er veldig god i Friends, det er, men det er kun det. Hun er jo en liksom whimsy dame. Og hun prøvde seg litt i The Horrible Bosses, men var litt sexy, og det var jo så vidt, men det kun det. Ja, det er, Jennifer Lawrence er jo sexy. Det er det hun også har. Altså, en forbannet Hunger Games film, men så springer hun bare rundt og har lyst på Peter hele tiden. Annen hver gang, det er Peter! Peter! Ja, kebab Peter. Det var litt vanskelig. Har du en mening? Hvem argumenterte best? Jeg vil egentlig si Håvard, altså, for Aniston klarer jeg ikke som... Hun var fine på 90-tallet, men det stoppte der, liksom. Hun gjør bare romantisk komedie. Det... Martin, har du en mening? Du må ikke ha, men har du... Nei, jeg mener egentlig Håvard. Du mener Håvard. Jeg hadde en liten knapp på Håvard, så det ble Håvard da. Takk. 4-3 og kniven på strupen, Agnes. Ok, spørsmål 4. Dårligste Arnold Schwarzenegger-film? Om den tenking? Nei, det må jo være Junior. Twins. Nå skrar vi virkelig på noe. Yes, 20 sekunder, when ready. Nei, Junior er jo... katastrofe. Der er det gravid, altså, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si mer enn det. Det er bare helt, altså, hvem som har uttalt han til å ta den rollen, det skjønner jeg ikke. Det er ikke noe, det er bare det de har. De har den sjokkeffekten, det er ikke noe acting. Det er, han acter jo ikke uansett, så her er det jo, nå står han ikke heller å holde mål. Tid. When ready, Agnes. Ja, Twins er da
på hell i karrieren på den, til denne DeVito, så har han laget en film sammen med Arnold Schwarzenegger, som skal være ren komedie. Ren komedie med Arnold Schwarzenegger, som det nytter ikke, det faller helt i øynene. Det er jo ingen som har kjemi mellom de to karakterene som skal være løggende. Du sitter bare flau i øynene hele filmen. When ready, 10 sekunder. Jeg synes egentlig Twins hadde sin øyeblikk, for dette... Ett eller to da, for det er jo morsomt med en liten og en stor, liksom, så er de twins, liksom. Og så var det noe, det er plott der, så vi liksom prøvde å finne ut. Ja, det var i hvert fall et bizarrt kunstprinsipp i det jo at Arnold skal på en måte gjøre det han gjør i junior. Bare tanken å komme på det, det skal du ha kredd for. Bare plott konsept i seg selv. Tid. Det er det vi vet om det. Jo, han er noe. Det er junior også, ja. Ja, det er egentlig dream team. Har du en mening om argumentasjon? Jeg husker ikke Twins veldig godt, men jeg husker at Junior søkte Bella skikkelig, så... Men, ja, men det har ikke relevans for argumentasjonen. Okay. For argumentasjonen, ja, stemmer. Nei, men sånn. For å si det sånn, det var veldig jevnt. Du burde vunne veldig lett. Ja. For du burde si at Hans er jo god nok til at de lagde min som oppfører. Ja, okay, det visste ikke jeg. Nei. Ja, altså, jeg får være herlig, jeg husker så, veldig lite av disse to filmene. I mengel på den, ja. Så får jeg en av. Den er grei. Så det blir 4-4. Da er det the last defining. Da er det question. Final countdown, people. Dette er så skille mann fra mus. Ok. Jeg må ikke følge veldig godt med. Fast and the Furious kommer snart i nye drakt og film igjen. Vil vi ha mer, eller please dø? Please dø! Mer. Ok, please dø, Einar. When ready. Oh my god, for et monster det der greiene har blitt. Det forkvaklet seg videre. Stakkars Paul Walker, han er nå død. Det, hele den franchisen burde dø med han. Det har faktisk vært ok, bare sånn for minnes en del å kjøle på å kverne videre. Kun for å tjene penger. Ref Wall Street. Greed. 2-1-0-10. Ja, det er ikke noe galt med å tjene penger, det er det hele bransjen er bygd opp på. Jeg mener Fast and Furious viste med 5-en, 6-en og 7-en, og når de begynte med 5-en, at de klarte faktisk revitalisere franchisen igjen, og til å bli noe sinnssykt bra. De kommer opp med noe nytt. Hva de kommer opp med nå, det aner jeg ikke, men jeg er faktisk veldig spent på hva de gjør, så jeg tror de klarer å komme med noe nytt. Tydelig at 17 sekunder er det som er det beste. Ja. Ok, 10 sekunder svar, Einar. Ja, det her er, det er så gjennomtygget, og det er så over sin tid når Paul Walker er død. De burde finne på nye kreative ting å filme, og slutte å lage så mange i en franchise. Det er jo en slags Avengers for biler dette her, og Paul Walker død, det er greit, men det er ikke hans hovedperson, det er Vin Diesel. Så Vin Diesel har nok av karakterer, og han kan hive inn enda flere, Kurt Russell... Tid. Denne var vanskelig. Shut up. Hvis jeg skulle ta. Ok, du skal få sjansen hvis Einar har lyst på 5 sekunder og si noe på. Ja, det er greit. Vi trenger bevare kinoen i Sandnes, og jeg skal love deg Fast & Furious er sinnssykt populært til Sandnes. Ja, Paul Walker er i hvert fall hovedperson i 7 filmer. Så ikke han er hovedperson, det er jo veldig rart. Og Vin Diesel er ikke med alle en gang. Yes. Ok, hvem argumenterte best for dette? Martin, har du en mening? Hvis du ikke har, så er det greit. Jeg skjønner du gjør andre ting. Nei, du må bestemme selv denne gangen. Ja, har du en mening? Nei, jeg synes også du skal få ta den her. Ja, det var ganske vanskelig. For det er mye meninger. Mest meninger synes jeg som kommer fra begge deler. Og jeg har egne meninger. Så... Men hva annet skulle man sagt da, en mening? Jeg vet ikke. Det er et vanskelig spørsmål. Det er jo det nye da. Så jeg tror vi skal bevare kinoen i Sandnes. Det kommer de masse penger til kinoen i Sandnes. Ja. Og jeg sa, det er ikke noe galt med å kjenne penger. Jeg har ikke lyst til å ta den avgjørelsen, for det jeg mener for meg selv, kjente jeg. Når det ikke kommer noen andre meninger, så er det min, og den meningen har ikke noe gøy. Jeg sa også at jeg klarte å revitalisere franchise. Du er veldig god over. Men! Vi tar et nytt spørsmål. Er det jeg var dømmer, så hadde jeg valgt meg selv. Ja, men du er god. Hvilken skuespiller er actionkongen om dagen? Det er Tom Hardy. Jeg tenkte for lenge på den. Ja.
Han har god tid. Ja, ja, ser han og sitter inne i TV-en og lurer på hva du skal si. Ja. Action-stjerne om dagen. Jennifer Lawrence. Alrighty then. Yes, I know. Why Tom Hardy? When ready? Ja, det som er så magisk med Tom Hardy, det han har spilt i Mad Max og Revenant og Peaky Blinders for godt sikk. Han en veldig tung skuespiller i tillegg til å vise at han faktisk kan actionfilmer. Når kommer til Mad Max, er det kanskje det beste eksempelet som finnes på hva du klarer å få til med action i dag. Fantastiske, både som actionskuespiller og som filmskuespiller. Tid. Tom Hardy ok, men vi trenger mer jenter som actionstjerner, og Jennifer Lawrence den største actionstjerner nå av jenter. Hun har spilt i 3 Hunger Games-filmer, og hun fortsatt ung, og har masse igjen å bevise, og en enormt bra skuespiller, så jeg tror at hun kan både nå og for fremtiden, og hun kommer nå i Passenger, som er ikke sitt, men jeg tror den veldig bra. 10 sekunder when ready. En lite memorable action-scener som har vært nå med Jennifer Lawrence. Hun har enda veldig mye bevis i hvert fall. Hun springer bare rundt og skyter med en bue. Og ellers er veldig suttret i Hunger Games. Det er det eneste action man sitter av hun. Tid. Hun er elsket av millioner av unge jenter som har henne som forbilde. Tom Hardy er beundret for så vidt, men han har ikke noe sånn spesielt som gjør han til det han er. Han har spilt i mange forskjellige filmer, men han er ikke liksom... Ja, tid. Action, han er god. Ja. Einar, you're the winner. Kom igjen, høyere klart, kom da. Det er ikke som jeg... Nei, jeg klarer det ikke. Klarer du? Er du bitter? Ja, nei da. Nei, det var du som sa Tom Hardy. Den som sier Tom Hardy først vinner, var egentlig det siste spørsmålet. Men det er greit. Skjønner du ikke? The Rock, liksom? Jeg satte ventet på han. What the hell? Jeg tenker han som sier The Rock. Han kunne noen sagt Vin Diesel på det, eller et eller annet. Og så lurer jeg på, hvorfor sier ingen argument at denne personen drar inn folk på kino? Altså, som argument. Og det er jo det som gjerne er siste action-stjerne-tingen. At det er gjerne ikke filmen du bryr deg om, men det er han. Nå kommer han med nye film. Det er helt sant. Tom Cruise er jo enda i action-sirkuset. Tom Cruise, ja. Tom Cruise også. Yes, jeg ser det har kommet inn en del... Jeg prøver å velge litt nytt, da. Det har kommet inn en del kommentarer. Ja. Alexander Tranberg, den kjenner til han. Ja. Er ikke det han der fyllikken er på? Jo, det er han fyllikken. Helt enig med 80s Man. Skal du se en film av Dollars-trilogien? Av Dollars-trilogien. Skal du se en Die Hard-film, så er det den første. Rocky er ikke en film, det er en musikkvideo som varer alt for lenge. Og Nikolaj Sundklak, han har bare sitt fighter. Unexplained sier Hurricane. Alexander Tranberg igjen. Raging Bull er den beste boksefilmen. Den råeste de råeste boksescenene. Beste karakter og en film som alle kan relatere til, fordi den bruker ringen som en metafor på livet. Men ja. Fighter er best blant de tre. Ja, tydeligvis ikke. Joakim Oseberg lurer på hva man synes om Southpaw. Ikke sitte han? Nei, jeg har sitte han. Venstrehåndsboksing er for jente. Rocky! Ja, han er også Southpaw. Yes, ja. Det er jo det han vinner på. Og så slår han om i treen. Mm. Ja. Det var derfor trien. Jeg synes Southpaw var ok i grunn. Men litt helt sikkert. Ok film, men jeg forventet egentlig litt mer av den i forhold til bøssen som var rundt den. Men det var liksom ikke noe mer enn bare en standard film og standard historie. Så jeg følte ikke jeg gikk en dybden på noe som jeg ville. Men for all del helt greie film. Unexplained sier The Game lett, og Harald Merland sier Falling Down. Ja. Går ut fra han savner den. Ja, den burde gå med den. Unexplained gir oss definisjonen på en god film. Bra skuespill, bra story. Noe som får deg til å se ting i nytt perspektiv. Samme om du vil se den igjen eller ikke. Riktig. Den Gelgen, han kom med et spørsmål i dag. Min favoritt er Falling Down. Rart at den har bygget opp som et GTA-spill. Først får du balltre og kniv, deretter en høy med våpen. Ja, det er et godt poeng. GTA-filmen. Stigen 2 sier hei. Unexplained, The Sicilian. En liten vote på deg. Joakim Osberg, 12 Angry Men er nydelig til og med i dags dato, men satan så kult hadde vært med den. Det var en liten skøy til Eines. Herr Tranberg igjen, 80s Man beskrev en remake av 12 Angry Men.
Vi trenger ikke en remake av en perfekt film. Nei. Den får dere ta på kammerset. Og Hateful Eight. Rolf Ravndal, ærlig talt gutter, kjekt at dere forsøker å lage god underholdning uten meg, men å ikke velge Falling Down, det beste Michael Douglas film, er direkte uansvarlig. Joakim Osberg, ja. Hana sin sterkeste nå. Harald Mellan, 12 Angry Men, jeg føler en Tarantino-film må ha en underliggende trussel om vold. Og han fikk en pluss av Rolf. Ravndal igjen, 80s idé hadde vært genial hvis de faktiske rollefigurene til skuespillerne han nevner fra Tarantinos filmer hadde satt i samme jury. Ja, det er faktisk godt. Det var det det var. Som Oseberg, det Sicilien høres mer ut som en Scorsese-film. Ja, jeg kunne egentlig sett begge de to lager. Jeg er veldig enig i at det hadde vært kult med en mafia fra 70 fra Tarantino. Du skal se det er det han nesten gjør. Nå må Nikolaj Sundklakk fyge og hente lillesøster. Det er live TV her. Ja, ja, ja. Til ettersending sier Dan Gelgen beste norske film i 2016. Har man noen meninger om det? Kongens nei, Kongens, uten tvil. Ja, det er ikke kommet så mange andre, er det det? Burning 2. Du har Birkebeiner noen som kom, sånn. Ja, Burning var veldig skuffende, synes jeg. Burning 2. Det orker jeg ikke se engang, jeg hater en. Nei, men Kongens nei er vanvittig god film, norsk eller ei, så er den veldig bra. Det er noen en running for Oscar, folkens. Men det anerkjenner jo ikke. Nei, det er jo ikke det. Filmen kan være bra for det man er nominert. For det man er usett. Tross. Yes. Samme kommentar fra Unexplained. Han heier på Aniston. Adam filmer heier på Lawrence. Harald Mellan sier pest slash kolera. Unexplained er nok enige med Junior. Joakim Osberg. Begge de to er helt jævlige. Ha ha ha. Ja. Jingle All The Way var ikke en Arnie-film, spørsmålstegn, sier Dan Gelgen. Det er han, og den prøvde jeg å sette på. Jeg liker julefilmer. Det var helt, det gikk ikke an å se på det. Helt grusomt. Altså, man må ikke glemme Kindergarten Cop også. Kindergarten Cop. Ja, den har vi også, ja. Adam filmer, sier wow, 80s man, hater virkelig Fast and Furious. Hva lyste det gjør nå? Det kommer nok. Nei, jeg hater det ikke sånn. Men jeg liker ikke prinsippene med at de skal holde på og så kverne opp en sånn franchise-ting som jeg synes på en måte har dødd ut. Det jeg liker bare. Jeg synes den her greier bare... Ja, men er det ikke kjekt når en franchise klarer å lage noe nytt igjen? Litt sånn som Rogue Wars og liksom... Rogue Wars? Rogue One? Rogue One. Rogue Wars. Det er også en nødvendig jeg er redd at... Jeg skal ikke si så mye om den nå, men det kommer jeg kanskje inn på senere. Ja, det er ikke utenkelig. Joakim Oseberg, Batman og Robin med Arnold er jævligst. Mye banning her fra Joakim. Ja, den er ganske... Ja, den nok, den. Oh my god, ja. Freeze! Mr. Freeze, ja. Ja, ja, but you and the cooler. Oh, don't get me started. Adam Filmer sier velkommen til Hollywood-systemet, Einar. Utropstegn. Ja. Det var sikkert i forhold til Fast and Furious, ja. Adam filmer, Tom Hardy har spilt i Inception, The Dark Knight Rises, The Revenant, Mad Max, Fury Road. Så her får du en leksjon i hva du kunne sagt. Ja, ja, ja. Om du topper opp med meg, så kommer ikke det alt ut. Det er fort sånn det blir en hurtigrunde når du sitter på Under the Spotlight. Yes. Ikke Under, det er på siden. Ja, men, ok. Nei, men da føler jeg vi nærmer oss Norge. Vi har hatt det fint her, har vi ikke det? Kan vi gå hjem nå? Og se film? Ja... Så, ja, det var et par spørsmål til forresten fra Adam Filmer. Beste tredje filmen din franchise, mener han er Ringens Herre etter en konge, Einar. Ja, jeg har jo en liten sånn pin på den, for jeg mener ikke det helt er en sånn franchise som franchiser ellers, de bygges ut ifra popularitetsstatusen til den første filmen, og så spinner det seg ut av gårde, mens den her Lord of the Rings ble planlagt i de tre filmene som det var. Så det var bare avslutning av en historie. Så dermed så hører de liksom inn til en stor film, synes jeg. Så jeg mener ikke det er en trier. Det er bare både en siste del av historien. Jeg har et spørsmål. Verste trier? Verste trier? Mm. Oh. From Dusk to Dawn. Ja. Og Fast and Furious, Tokyo Drift. Highlander 3. Ja, Matrix 3 også er det. Ja. Highlander 3. Okay. Dødelig Våpen 3 er dårligste Dødelig Våpen filmen. Ja, men den er fortsatt ganske bra. Ja, han er det. Han er nok sebar i forhold til noen av de andre trier som finnes rundt omkring. Ja. Adam Filmer spurte også hva er beste norske filmen så langt i 2010-tallet. Ja. Det er jo Trolljegeren, uten tvil.
For det, den er awesome. Jeg mener Død snø 2. De har ikke sittet, så. Død snø 2 er en av de beste norske filmene noensinne. Jeg holder liten knapp på Kongens Nei i forhold til relevansen historisk sett, så fortjener den. Ingenting som er relevant enn Trollhøyner, det vet du. Ja, uden Trolljegeren. Og zombie. Nazi-zombier. Nicolai Sundklakk har vært i samme rom som Anna Kendrick fra Twilight samtidig. Samtidig? Du burde vært deltaker her, da overgår du. Det er litt rart at Anna Kendrick har Twilight, for det er ikke det. Det tenkte jeg også på, det er ikke det jeg tenker på. Det er bare sånn bi-karakter der da, men... Og jo, Kim Oseberg har vært i samme bil, så det er real deal. Det er ikke sant. Og Adam filmer og håper at Passengers blir bra. Det var voldsomme kommentarer i dag. Det er jo hyggelig. Det er godt, ja. Og Nikolaj Sundklakk heier på kapteinen på Rocky 3 og 4. Det var godt å gjøre. Det er hjertet varme. Varme hjertet. Hjertet varme. Hjertet varme. Lilla Eskeland sier hopp i havet, fjumpenisse, norsk teksting. Riktig. Ok. Men jeg tenker at vi avslutter nå øyeblikk. Og for de som ikke er lei av trynene våre, så kan det godt være at vi kjører en liten spoilersnakk om Star Wars Rogue One om en times tid cirka, kanskje? Noe sånt. 45 minutter, times tid. Da blir det meg og Atishman som skal fortelle hvor bra den var. Vi har ikke sittet med. Nå stikker jeg bort der, for du sier helt ha det, for jeg skal hjelpe teknisk med en liten ting. Ok. Men ellers er det jo bare å hive opp tomler, dele videoen, verve en venn. Kom gjerne med mer spørsmål i kommentarfeltet etterpå. Og har du veldig lyst til å være deltaker her, og at det er geografisk mulig å få det til, så send meg en melding, så skal vi se om vi ikke kan få til det. Så ellers er vi klare til å gå hjem da. Ja, jeg bare ja, okay. God jul. Ha det. Would you like to know more? District 9 er videre til semifinalen. Jeg er helt enig for det. District 9 har et mye, mye større plott og karakterregister enn hva Apollo 13 har. Det er bare for seg. Yeah, take it off. It's for shit. I'll work it out. Jeg tenker med de der fremtidsvisjonene de hadde før. Det skulle alt bli punk. Yeah.